Det lille kameraet ligger der, vet du. Ja, men tutten bryr seg så mye om det. Nei. Sitt ut for det. Du fôrer tre ganger om dagen. Ja. Hva er det som er favoritten? Det er gulrøtter. Ja. Oppkappa. Små bæter. Ja. Hvordan er det å ha dyra så innpå seg? Koselig. Det er spennende. Er det? Veldig spennende. Vi har jo hatt opp til 20 stykker der. Tenk på det. Og nå ler han pust på seg, da så du om det. Ja, han, det merker de en gang. Jeg er 10-12 ganger i døgnet. Ja. Folk hører tonfin. Ja. Og så når du var på den som er sprengkulla, så er de svært sjelden, men da holder de seg så mye i ro som de kan. Ja, vel. Og disse har jo litt på kroppen, så de tåler det også, da. Ja.